can we get much higher? So high. Hei alle sammen. Her noen morsomme fakta. Befolkningen i Norge 5 millioner per 1. januar 2012. Dette dobbelt så mange som Mongolia. Ingen kjenner Sofie som meg. Jeg kan ikke engang fortelle dere hva vi har vært gjennom. For vi har lagd en pakt. Hva jeg kan fortelle dere, at dette ikke Sofies første ekteskap. Det var en mannlig prostituert i Mjøndalen for noen år siden. Ja, nå tida ute. Gjør meg en liten tjeneste og ta med lillesøsteren med dere. Det en god idé. Ta med ungen. Ja, ok. En drink. Hva i helvete? Har du farget håret? Der. Ok, Sofie, pell opp! Jeg har et problem. Herregud. Hvor er vi? Du kommer til å få sjokk, men det går sikkert fint. Hva er det? Er det tennene mine? Hvor er dere? Jeg vet ikke, vi våkner opp i en eller annen by. Er Lily med dere? Vi har lett etter hun sin morgengry. Jeg mister lillesøsteren til forloven min. Jeg drar ikke ut av henne. Let's party! Alt jeg vil ha, matrimstikken. Sumi, hva gjør du her? Hun min pluss en! Nei, butchis! Sjekk lommene deres for ledetråd. Ok, det her husker jeg ikke en dritt da. Skålang! Men i Syrien, skålang! But it never does. Oh. That's because you at war with love. There's a name for it. There's a phrase that you know. But whatever the reason, you do it for me. Oh, what's love got to do? It's got to do it. What's love? And the second hand in motion. What's love?